Jeg er utrolig stolt og rørt over hvor flotte innslag vi har hatt her i dag. Og jeg er utrolig spent på hva som står i disse her konfliktene, og hvem som går videre til fylkesmønstringa. Og vi skal ikke stå og være på pinebenken lenger. Den første som går videre, det er han Sigve Lamark Madsen. Nummer to er How to Kiss a Frog. Den siste er da engelsk 7-8-5. Ja! Og hadde det stått opp til meg, så hadde alle fått lov til å få den videre. Men disse er de heldige som går videre. Gratulerer alle sammen! Okay.